har tuklet med datteren min. Det liker jeg ikke! Og du har tenkt å gifte deg med henne? Over mitt lik, om det så skal være. Da tar vi en duell. Hvis jeg vinner, så er datteren din rettmessig min. Og hvis jeg vinner, så er du død. Dermed basta. Ja, det kan godt være det, men ikke hvis jeg dreper deg først, min gode mann. Det får vi se på. Kom, la oss gå. Da vil jeg til slutt utbringe en skål for denne gloriøse og storslagne begivenhet for vårt lands ære. Skål! Ja. Uansett hva som skjer der nede, og da mener jeg uansett, så fortsetter vi frem til en av oss er døde. Basta! Uansett hva som skjer, så skal ikke du få datteren min. En. To. Tre. Fire. Fem. Dette er for ditt eget beste, jenta mi. Du fortjener så mye bedre. Og som jeg sa, over mitt lik. Og det klarte han ikke.